Jonny Strandem, hjelpetrener i Vålerenga. Stiller dere med fullt lag, og det noe sykdom i laget nå? Nei, i dag stiller vi med fullt mannskap, og vi fit for fight. Så vi regner med at vi skal gjøre avslutte finalen her i dag. Og de siste treningen virker bra, så ser som gutta 100% innstillt på at vi skal ro i land dette her i kveld. Men det klart vi forberedt på at det blir ikke lett for Stjernen, også et meget godt lag. De, og de vant dem jo siste matchen, så de har sikkert fått litt råg i ryggen. De må regne med at det muligheter til å ta oss her. Men vi innstillt på å avslutte i dag og gjøre maksimalt ut av det. Roger Pedersen, en av supportene til Vålerenga. Du har noe å skulle si oss her i dag. Du, nå har jeg fått beskjed av Viggo Karlsrud i Vålerenga at jeg skal få Apeberget da, som jeg arrangerer bussturen for, og holde et halvt minutt stillhet på grunn av Knut Frydenlund. Ser ut til å være helt topp her i supportlane, og dere ser ut som dere koser dere nå etter Stjern leder 1-0. Ja, det klart. Vi håper på flere mål da, det må det bli. Det ingen baklengs. Ja, hva det tror du? Ja, Vålerenga bør jo score dem også, men det kommer jo flere stjernemål da. Ja, jeg tror Stjern vinner. Jeg må si jeg ganske nervøs akkurat nå, men jeg tror på seier. Så tar vi dem til søndag nå. Fortjent. Ja, yes. Synes du at Stjern har spillet? Synes du at Stjern har spillet? Ja, de har jo egentlig det, men får jeg håpe det blir Vålerenga da. Thank you.
Det gjenstår 2 minutter av tredje periode. Lille om øra, tror jeg, på slutten der. Det hjelper ikke med Stjerns tekniske gode spillere. Nei, det så ikke sånn ut da. Hva må du? Nei, nå... Nå jeg jo... Vet jeg ikke helt. Jeg innkalt på landslaget Alaska, da. Men å se om beinet blir helt bra, for det ikke vist å dra dit... hvis beinet sånn halvbra. Men i kveld, så vi invitert men på Cats, da regner vi at da går det et nå, i hvert fall til mammas morgen. Jørn Solberg, du ser ikke så bli ut i dag. Nei, det ikke noe grunn til det heller, det vel. Den skaden som Matti Heikele har, pluss at det har vært en del andre skader i laget, tror du det kunne vært noe av årsaken til dette her? Det klart det har det, men for matchen i dag, så har vi jo en del sjanser som... Og vi har jo sjanser til å vinne, og det ikke... Vi må se ut fra det, men klart Matti og Ketil Martinsen, og vi savner jo det. Ja, klart det. Det var jo bra. Jan Løvdal har hatt en dårlig rygg. Ja, det har noe hardt da, men jeg tror ikke det har hatt så mye å si da. Han har ikke sagt så mye om den, så jeg tror ikke det har vært noe utslagsgivende her. Altså. Du har også vært litt dårlig? Ja, jeg har hatt en meniskoperasjon, men den jo så å si ferdig med da. Den fungerer som man skal. Knep skal være bra. Vålinga skatt på Cats og drikke champagne. Skal dere drikke gravel på Guinness? Nei, jeg vet ikke akkurat hva det blir nå, men noe skal vi kanskje få til, jeg vet ikke. Vi får se etterpå.